Her kan vi få både torsk, sei, lyr og litt av det, de vanlige fiskene vi har i fjorden vår og langs kysten. Da har vi fått rigget en havfiskestang. Så har jeg kjørt på et hekle med søltekroker og et godt søke. Der har jeg 250 gram. Kjørte helt ned på bånd, dratt det litt opp igjen, og så sitter jeg der og fisker. Så nå har jeg prøvd litt ganske langt nede, og tar vi den litt lenger opp, og så prøver vi videre. Og så er det sånn at hvis du skulle fly på en makrellstime, så er det jo fullt mulig å få noe her også. Der har vi noe. Skal vi se hva det er. Det er i hvert fall ikke noe voldsomt stort noe. Der er det en liten en. Så her er det muligheter. Altså. Der har vi noe igjen. Så her også er jo egentlig veldig moro å fiske. Der kan du ta med både hele familien og litt til. Trenger ikke å bruke all verdens penger på utstyr. Det er helt etter lommeboka og hvor mye du fisker. Så er det, som du ser, jeg har tatt på meg en vest. Det er tilfellet altså det skulle være at man skulle dette i ute eller noe sånt, og det er jo sikkerheten. Så her, ja. Der sitter den igjen. Oi, her er det mer... Nå slapp jeg bare ned. På vei ned så dunket det på. Og vi ser hva det er her. Det som er spennende med når du driver og pilker sånn som det her, du vet jo aldri hva du får på. Her har vi fullt hekle. Nesten fullt hekle, det er to kroker som ikke det er fisk på.